Sønnen din bor, han bor på Senja. Bor på Senja. Du pendler mye, vet jeg. Du bor jo også her i Oslo. Hvordan er det å ha yngste gutten sin så langt unna? Ja, det begynner å bli en utfordring, for nå har han jo begynt på skolen også. Så det, og det jeg savner nå, det å følge opp i hverdagen. Vi får jo mange kvalitetsdager sammen i helge og i ferie og den type ting. Men det er klart å følge opp en, blant annet bare det at han har begynt å spille fotball. Og da må jeg passe på veldig mye, da, ikke sant? For at nå har han en fot i Tromsø, altså i Til, så har han en fot i Rosenborg. Og det, altså, det er jo uaktuelt for meg å la det hende, så nå må jeg hjem mye oftere for å få begge føttene plassert i Rosenborg.